God president. Det er nesten fascinerende i en viktig debatt som handler om kvalitet og innhold i eldreomsorgen, å høre SV og Arbeiderpartiet snakke om og forsøke å definere det de mener er Høyres politikk på dette området. Det er rett og slett et vrengebilde. Privatisering, det er når rike AP-folk og andre betaler helt selv for en sykehjemsplass eller for praktisk bistand. Høyre ønsker ikke det. Vi ønsker at alle skal kunne få muligheten til å få en verdig og god omsorg når de trenger det, betalt av det offentlige. Og så er det altså sånn at kommunene står helt fritt til hvordan de vil utføre tjenesten, den lovpålagte oppgaven de har, å gi gode tjenester til innbyggerne sine, også de som trenger omsorg og pleie. De kan gjøre det selv, eller de kan gjøre det i samarbeid med alle. De har alle midler i boka til å styre dette. Så det er jo besnærende når representanten Hussein omtaler Oslo kommune, som altså både har fritt brukervalg på heldøgns omsorg og fritt brukervalg på praktisk bistand. Og tydelig sier det at når du som innbygger trenger hjelp, så skal du få lov å velge fritt, fordi det har en verdi i seg selv. Det rødgrønne byrådet har jo til og med bekreftet at de ønsker å videreføre det frie brukervalget. Så det å stå her og fremstille virkeligheten nær sagt rett utenfor vinduet, som noe helt annet enn det er, synes jeg altså er relativt oppsiktsvekkende. Det er nok utfordringer å løse i norsk eldreomsorg, om ikke vi skal bruke tid på å diskutere hvorvidt eldreomsorgen kanskje blir bedre av at pasienter selv får lov å velge selv. Sånn som de får i Drammen, sånn som de får i Oslo, sånn som de får i veldig mange av de kommunene Arbeiderpartiet og Senterpartiet styrer. Jeg håper både lokale politikere og stortingspolitikere fra disse rødgrønne partiene bruker mer energi på å bygge en faglig sterk helsetjeneste i kommunene. Da vi satt i regjering, innførte vi utdanningen avansert klinisk sykepleier, nettopp fordi det trenger kommunene fremover. Vi sikret at det var enklere å innføre fritt brukervalg. Vi sørget for lederutdanning av lederne i denne sektoren. Og det å sørge for gode arbeidsforhold, gode arbeidstidsordninger, gode turnusordninger, ja, det er faktisk kommunens ansvar. De aller fleste jobber i den offentlige kommunale helse- og omsorgstjenesten. Da er det opp til kommunene å gjøre det så attraktivt og godt å jobbe der, at vi klarer å beholde det viktige helsepersonellet. Og spore av dette til å handle om privatisering, ja, det aksepterer jeg rett og slett ikke. Takk.